Medisinstudentene fra Tromsø, Oslo og Bergen, som kjemper for å bevare dagens trekningsbaserte turnusordning, har startet aksjonsgruppen Turnusaksjon. De har fått drahjelp av Mats Gilbert, men til tross for intenst arbeid ble de nedstemt på helgas landsmøte i Norske medisinstudenters forening, NMF. Staten sliter i dag med å administrere dagens turnusordning. I siste trekningsrunde var det 1063 søkere, men det er bare 475 turnusplasser. Bakgrunnen for alle søkerne er at dette er en attraktiv ordning for leger utdannet i EØS-området. På grunn av fri flyt av arbeidskraft innenfor EØS kan nyutdannede leger herifra melde seg på den norske turnustrekningen så lenge de behersker norsk. Helsedirektoratet går inn for å gjøre ordningen søknadsbasert, noe som Norske medisinstudenters forening slutter seg til. Mari Kaspersen, du sitter i styringsgruppa for turnusaksjonen. Hvorfor er dere imot en søknadsbasert turnusordning? Jeg tror ikke en overgang til en søknadsbasert ordning kommer til å løse noe som helst. Dagens problem er et kapasitetsproblem, og en søknadsbasert ordning kommer ikke til å løse det problemet. Det vil derimot kun lage nye problemer i forhold til legerekruttering til distriktene. Og i Sverige, som har en søknadsbasert ordning, så ser man i dag problemer med legerekruttering i distriktene. Kristoffer Vatnar Selnes, som representerer NMF sine medlemmer i utlandet, tror derimot at motstand mot den nye ordningen bunner for lite kunnskap. Kunnskapen dere sett på, dere fra Tromsø, er kjempebra. Men dessverre, kanskje ikke nok i denne situasjonen her. Det er viktig at vi ikke endrer mening nå. Da synes jeg, vi driter oss ut. Klinikksjef og overlege ved Universitetssykehuset i Tromsø, Mats Gilbert, stiller seg kritisk til en søknadsbasert ordning. Konsekvensanalyse fraværende, risiko- og sårbarhetsanalyse fraværende. Det er ganske slående hvor mange ting som ikke er klart i en ordning som skal starte neste år, og som angår hundrevis av nyutdannede leger, og ikke bare det, men som angår hele helsetjenesten vår. For dette får konsekvenser for sykehushelsetjenesten, for distriktshelsetjenesten, for fordelingen av legene og for det geografiske mønstret. Hvordan en søknadsbasert ordning skal avhjelpe kapasitetsproblemet, har hverken leder i NMF, Kjersti Styren, eller president i Norsk Legeforening, Torunn Janbu, et godt svar på. Og vil egentlig en søknadsbasert ordning avhjelpe dette kapasitetsproblemet? Det håper jeg jo virkelig, siden det er grunnen for å innføre det. Hvorfor det? Det må du spørre helsedirektoratet om, for jeg kan ikke utrede hvorfor de har tenkt at dette vil avhjelpe. En søknadsbasert tjeneste, det å søke, er en barriere, en annen situasjon. Det vil i seg selv, tenker jeg, justere noe på de som antallet som ønsker seg til Norge. Men det er klart at man kan ikke si at det er noe automatikk i at en søknadsbasert vil redusere antallet som er interessert i Norge.